Takk, president. Pandemien gikk hardt utover norsk musikkliv, og det ser vi blant annet på tall i rapporten Kunst i tall, som Kulturrådet la frem denne uka. Og den viser at norsk musikkliv tappte omsetning for om lag 5 milliarder i pandemien. Og da tenker jeg det er bra at departementet nå setter i gang en helhetlig gjennomgang av norsk musikk i 2023, og en viktig del av dette bør jo blant annet være å komme opp med tiltak som gjør at bruken av norsk musikk i Norge også styrkes. Da tenker jeg, president, at en start hvor man kutter i budsjettet etter et forlik mellom regjeringen og SV på 25 millioner kroner i kultur som næring er et veldig dårlig signal. Så jeg lurer litt på hvordan representanten ser for seg at det kuttet skal ramme, og ikke minst hvordan det eventuelt kan virke inn i forhold til å øke norskandelen, som representanten også var inne på i sitt innlegg. President, jeg takker for spørsmålet. Nå er det sånn at i SVs alternative budsjett så foreslo vi jo ikke å kutte i midlene til kreativ næring, men vi foreslo å flytte de over til Innovasjon Norge. Vi har jo også fått mange flertall i et representantforslag nettopp om å samordne og se på hele virkemiddelapparatet rundt kreative næringer. Og jeg håper at det arbeidet med de vedtakene der vil gi noen svar på hvordan det er lurt å innrette ordningene. Og så er det jo sånn at vi har jo flere styrkinger i vårt budsjett, blant annet det å få endelig opprettet musikeralliansen som støtter musikerne mellom oppdrag, som vi ikke fikk flertall for nå. I tillegg så hadde vi også et forslag om en tilskuddsordning for de store orkestrene for å bruke mer norsk musikk. Så vi hadde flere andre innretninger som også kunne ha hjulpet musikkfeltet i dette budsjettet vårt. Pettersen, vær så god. President, jeg er veldig glad for at SV og blant annet Høyre fant sammen i det representantforslaget, men igjen så synes jeg da dette er et dårlig signal i forhold til de tiltakene vi kom opp med der. Et annet område hvor SV, Høyre og for så vidt flere av partiene i Stortinget er enige, også regjeringspartiene da de var i opposisjon, er jo å få på plass en ordning for etablerte scenekunstkompanier, hvor dere jo hadde lagt inn 15 millioner, hvis jeg ikke husker feil, og vi har lagt inn noe mindre. Og regjeringen har sågar i endringen av statsbudsjettet for 2022 fjernet 4 millioner som var tiltenkt den ordningen i år, fordi man ikke har kommet på plass med ordningen. Nå har vi vel tverrpolitisk snakket om denne ordningen i veldig mange år, og det er på tide at vi faktisk leverer. Så spørsmålet mitt til representanten er, hvordan skal SV fra deres rolle her i Stortinget påvirke regjeringen til å få fortgang i dette arbeidet? Og så er det dessverre ingen penger i budsjettet til dette i 2023, men allikevel så bør vi komme tilbake til det eventuelt i revidert når en ordning eventuelt er på plass. Liv? Takk, president. Ja, dette er også et viktig spørsmål, fordi det er klart at det er mange av de etablerte scenekunstkompaniene som sliter med økonomien nå, og det har vi jo fanget opp og har vært opptatt av. Og som du sier, så tror jeg det egentlig er ganske stor enighet om at vi trenger å finne en god ordning for dem, og så er det problematisk å finne den ordningen som treffer best og som treffer alle og som folk kan være forlikt om. Så jeg har fått signaler om at regjeringen jobber med det, og jeg er villig til å satse på, hvis det kommer opp en ordning som kan fungere godt, så mener jeg at vi bør kunne styrke det i revidert budsjett til våren.